Velkommen til Eurorally Startline i Molde. Nydelig vær i Molde. Start der på brygga. Kjører mot Trollstien og Førde til Bergen. Velkommen!
Tusen takk til Eurorally da, for verdens beste tur. Nå er det Norge-tur, litt kortere løype. Fantastiske veier. Endelig fått kjøre i mitt hjemfylke, Møre og Romsdal. Trollstigen, Atlanterhavsveien. Fått kjørt litt gris på Gaularfjell. Gikk ikke helt prikkfritt, kanskje. Hverken for meg selv eller andre, uten å nevne for mye navn. Og så har vi endt opp i Førde, som var en veldig, veldig, veldig hyggelig plass. Og da vi kom til Bergen, og der var det regn, så klart. Det har vært en utrolig fin opplevelse. Og veldig fine kjøreruter, og blir gledelig med på dette her igjen. Så, ja, jeg er enig. Ja. Og hele opplevelsen, alt, hele... Ja, hvor vi kjørte hotellene, alt egentlig har vært bra. Ja. Nei, det er... Det blir ikke siste gang du ble her, eller? Nei. Absolutt ikke. Team. Team Big Boys. Team Big Boys. Følg på Instagram. Og på Facebook, med connection, med alle sammen blir vi slekt på Facebook. Hei, Bruce Lee!